Vinter i Norge skriker kanskje ikke discgolf, men det er så mye du kan forberede og gjøre klart før sesongen begynner. De ukene her så kommer jeg til å legge ut litt videoer med hva som er viktig å tenke på i forberedelse til sesongen. Og denne uka her så er det litt det å bygge sekken og gjøre klart den til sesongen. Da går det alt på fra hvordan sekk skal man velge, hvilke disker er viktig å ha i sekken, fordeler i baseplast mot premium, og hva er favorittdiskene til Tomerik. La oss følge med. Det er fortsatt litt igjen i vinteren, og noe av det som kanskje er mest moro, men også litt sånn vanskelig i sesongen, er jo det å få satt sammen den perfekte sekken. Da har vi heldigvis med oss litt sånn eksperthjelp i dag. Yes. Tom Erik, du har litt kontroll på det her. Ja, jeg har i hvert fall kontroll på hva jeg vil tenke på når jeg bygger bagen min. Ja. Så får vi se om vi kan hjelpe til litt, gi noen tips. Første jeg tenker på, før vi det hele tatt begynner å putte disker i sekken, er jo selve sekken. Hva er greit å tenke på? Er det stor sekk, liten sekk? Har du forskjellig sekk til trening og turnering? Hva tenker du? Personlig, jeg bruker samme sekken, uansett hva jeg skal ut på. Så noen ganger når jeg spiller mindre baner, eller bare er ute og henger med venner eller sånt nå, introduserer nye folk på sporten, så ser jeg fryktelig nerd ut med denne svære sekken. Men første pri, god å bære, tenker jeg da. De fleste av oss som driver med denne sporten her, skal drive med den lenge. Hvis vi skal, da skal bære, så er det greit at det er ergonomisk, er det det heter? Ja. Og så til det behovet du har, den bruken du skal bruke den til. For å være helt ærlig, hvis du bare skal spille den lokale 18-årsbana, 9-årsbana med korte høl, du trenger helt ærlig ikke den største gripbaggen, fylt opp med massevis av disker. Det blir sånn der overkill. Så en er ergonomi, behov. Når jeg sier behov, så tenker jeg på plassbehov. Hva har du behov for av plass? Hvor mange disker har du? Hvor mye disker pleier du å bruke? Og det kommer selvfølgelig an på hvor du spiller, hvilke type baner du spiller. Og om du er avhengig av å ha med deg mye snacks. Jeg kjenner noen som er veldig avhengig av å ha med seg mye snacks. Og klær. Ja. Det er det man må tenke på. Nye spillere vil jeg anbefalt å gå for en billig, lett sekk, plass til 10 disker. Ja. Ja. Ok, la oss si man har valgt seg en sekk. Om det er en sekk med plass til et sted mellom 15 til 20 disker. Hvor begynner jeg? Hva bør jeg tenke på? Ok, vi kan gjøre det som meg da. Jeg har en fetisj, jeg vet ikke hvorfor det er sånn, men jeg har en fetisj, jeg begynner alltid med puttere. Med puttere? Ikke nødvendigvis putteputtere, men kasteputtere. Og sånn jeg tenker, så tenker jeg, ok, hvilke kast skal jeg kaste? Jo, hva skal jeg ha disken til å gjøre? Jeg skal ha disken til å gå høyre, jeg skal ha det til å gå venstre, og jeg skal ha det til å gå rett frem. Så hvis du tenker sånn på det, ok, har du en putter som du får til å gå høyre med backhand, putt den i sekken. Har du en putter som du får til å gå rett, putt den i sekken, sammen med en som går venstre. Hvis du kan gjøre to ting med en disk, så går det helt fint. Da er det sånn, hvis du klarer å ha en som går både rett og høyre, så kan du kombinere. Da får du begrenset antall disker i sekken. Men vi begynner med puttere, tenker jeg. Kan vi putte med en kasteputter da? Ja, ja det kan du. Du tenker det er greit? Ja. Ja, helt i orden. Det du bare må være obs på er, når du putter med den kasteputteren, så du vil ha veldig mye mer slitage på den kasteputteren, ettersom du putter med den. Så den vil slites ganske mye fortere og endre flygeegenskaper da. Baseplast mot premiumplast på putter da, hva tenker du der? Igjen, fil, komfort. Jeg putter om idretter, jeg vet ikke, men for meg så er det baseplast all day. Det som er avbrød med det er at det slites mye fortere.
Men til gjengjeld så er de ofte mye billigere også. Mm. Men det er i hvert fall sånn som er for hendene mine, så føles det best ut med baseplast. Ja. Ja. Ok, la oss si at vi skal velge ut noen puttere nå da. Mm. Og da tenker du at de jeg bør sette sammen nå er en som går... Begynner vi med putteputteren, eller? Du kan godt begynne med putteputteren. Hvis jeg da tar Luna, tenker du en eller to puttere? Jeg vil gjerne alltid anbefale to putteputtere i bagen til enhver tid. Ja. Ja. Og husk på at når du trener putting, pass på at du i hvert fall har to stykker, to og to i par. Pass på at du putter like mye. Ta et par som du har puttet like mye med, så føles det helt like ut. Så hvis du mister en når du er ute på banen, så er det bare å ta den neste også. Yep. Bra. Da har vi finnet putteputteren. Ja. Og så snakket du om at vi skulle ha en... Tenker du at det bør være en understabil, stabil, overstabil putter? Eller er det... Kjører det er, du forskjellig slitthetsgrad? Hva tenker du? Ja. Det er tanken. Om det er forskjellig slitthetsgrad eller hva det er. Mm. Det spiller for meg ikke noen rolle hva du gjør, men... en understabil putter... Mm. Kan vi begynne med? Mm. Nå vet ikke jeg om du kaster mest backhand eller forehand. Spiller for så vidt ikke noen rolle, men... Nei, det blir mye backhand. Ja. Vi kan jo ha... Jeg synes jo Tomb, eller ja. Tomb, som er infinite disk, synes jeg er en fin... Det er faktisk akkurat det å teste den litt selv. Ja. Det er interessant. Det er morsom disk. Baseplasten blir relativt understabil. Understabil. Ja. Så denne er en disk som du kan legge ut rett, og så bare seiler den ja. Høyre. Ja. I bagen. I bagen, ja. Og så er den i den Halo-blenden blir mer straight. Den er rett. Ja. Så du, den kan du også legge litt trøkk på, så går den straight, ikke sant? Ja. Da, det er perfekt, for da har du to disker som er like, men likevel forskjellige. Så du får samme følelsen av dem, men de flyr forskjellige. Da tenker jeg at vi putter den i bagen. Ja. Har du understabil og straight. Og så... Er det overstabil? Overstabil. Du vil ha den til å gå litt venstre. Der har jeg Berg X da. Berg X? Tenker du om det? Den, jeg vet ikke så mye om hvordan den flyr, men jeg tenker at den, jeg vet at den ikke flipper i hvert fall. Mm. Stort sett. Så den kan vi godt ta. Er det... Hvordan er den i vind? Er det en motvindsfighter, vet du det? Nei, det vil jeg ikke påstå. Nei, men la oss si... La oss si nå at vi putter den i bagen, mm. som den overstabile, som den som vi skal ha til å gå til venstre. Putt den gjerne i bagen. Og så, fordi grunnen til at jeg vil det, er at da kommer vi til et punkt i bagen, som jeg mener liksom alle har kommet til. Det er liksom et punkt som, et sted i bagen som har vokst til da, i sporten mm. i løpet av de siste årene. Og det er det her med approach-disker. Overstabile approach-disker. Mm. Jeg ser at du har i hvert fall en her. Ja. Og det er faktisk noe som begynner å bli mer og mer uvurderlig og en must have i baggen. Jeg ser du har en Razer Claw her. Ja. Razer Claw 3. Og det vil jeg anbefalt. Jeg vet ikke hvor mye forehand... Jeg vet veldig lite om hvordan du kaster, men det er noe sånn. Men det sånne forehand... innspill og overstabile innspill som kan fighte vind. Mm. Veldig lurt å ha. Du får gjort veldig mye med en sånn disk. Mm. Så det tenker jeg. Legg inn den. Yes. Det er veldig mye sånn der diskusjon om det er putter eller om det er midrange. Mm. Ja. Jeg har ikke sett så mange putter med Resiklo. Det er det ikke. Da har vi hele den putter-line-upen good. Ja. Ja. Og tenker du at det er litt samme prosessen med... Nå med tenker jeg bare at vi skal gjenta prosessen oppover. Ja. Så jeg vil ha det samme på midrange. Hva slags midrange er det du pleier å kaste? Har du noe favoritt? Mako og Lion går det jo mye i. Mako og Lion. Ja. Nå vet ikke jeg... Ja. Og eventuelt en Fuse, hvis jeg skal ha noe som... Flippe litt, men kanskje jeg kan kjøre en Fuse som den understabile, og så en ganske slitt Lion som straight, og ja. En ganske ny en som
den litt mer stabile da, eller vil du ha en overstabil en, så tenker jeg kanskje verdict. Ja, nå er du flink gutt, nå begynner du å lære fort. Ja? Ja. Kjører... Det ser veldig bra ut, og hvis du på en måte... Her kan du jo mikse og trikse. Det er ikke noe sånn fast at du må ha kun tre, må ha kun tre, ikke sant? Hvis du føler at okay, du er veldig glad i Lion, den her er slitt, den går straight, men jeg har en som flyr litt annerledes, litt mer overstabil, men verdicten er litt... Altså, det er forskjellig. Putt inn to Lions da, det er ikke noe stress det. Ja. Men vi starter med det. Ja. Good. Da er vi på fairway da. Da er vi på fairway. Og da... Nå begynner vi å nærme oss liksom det, den grensa som er, jeg kaster ikke så mye driver og så mye fairway, jeg kaster jo mer midrange. Ja, så bra. Og det kan jo hende at det er flere som meg som egentlig kanskje ikke, altså en destroyer for meg er bortimot ubrukelig. Ja. Jeg får ikke noe ut av å kaste en destroyer, blir for stabilt. Men det er et veldig godt poeng du tar opp der. Og det er når du skal bygge baggen, tenk på hvilke egenskaper du selv har. Ikke sitte og se på Simon Lissott og alt han kaster. For han har helt vild power, ikke sant? Som han flipper opp en timelapse, så er det ikke sikkert at jeg eller dere der hjemme klarer å gjøre det samme. Så bygg baggen etter dine egne egenskaper. Hva tenker vi da? La oss si for min del da, hvis jeg skal kaste noe som er veldig understabilt. Ja. Tidligere har jeg kastet sånn som Paradox, som er 5-4 minus 4-0. Altså det er så understabilt at det er voldsomt. Ja. Mens skal jeg kaste langt, så vil jeg kanskje kaste Fusen, som holder linja litt. Den der forsvinner jo til høyre, hvis jeg kaster backhand. Da tenker jeg kanskje at for meg så høres ut som du kanskje har vokst litt fra den paradoksen. At du nå liksom er oppe på den Fusen som den understabile. Ja. Ja. Hvorpå kanskje en som er helt nybegynner og kommer inn i sporten, vil ha mer enn nytte av den paradoksen. Da. Da kaster vi den i den. Da legger vi den der. Ja. Hva gjør vi med fairway driver-området da? Det jeg har gjort i fjor er jo, jeg kaster lite forehand. Ja. Så når jeg skal kaste forehand, så må jeg ha noe som på en måte det ikke er noe tvil om. Mm-hmm. Da har jeg brukt fellen som en overstabil disk. Perfekt. Og så har jeg brukt en instinkt for å på en måte være en ganske rett disk som kommer litt tilbake igjen da. Mm-hmm. Og det er stort sett det jeg har brukt, egentlig. Det er det du har brukt av fairway driver, da? Ja, altså jeg vet ikke om rådrunden går som en driver eller en fairway driver. Det er en fairway driver. Ja. Jeg vil jo karakterisere alt fra mellom 7 og 9 speed da, er i hodet mitt en fairway driver. Så en rådrunner. Da har vi jo for så vidt en understabil, stabil og straight her da. Ja. Hvis du tenker det er en greie. Ja, jeg tenker det er en veldig bra greie. Så det vi på en måte gjør nå, det vi har gjort frem til nå, tenker jeg, nå har vi puttere, midranger og fairway driver i hvor du får kastet alle vinkler, alle retninger. Så nå har vi satt opp på en måte baseline i baggen. Så nå kan vi begynne å tenke litt mer på hva du selv liksom ønsker, hva du på en måte... Ja. Jeg har jo noen disker som jeg tenker jeg ikke er alene om å ha i sekken. Og det er for eksempel sånn... kaller litt sånn bortkastet disk, som for eksempel Zone OS, som jeg tenker er kjekt å ha hvis det blåser veldig mye, eller hvis jeg må kaste en forehand som skal skikkelig til høyre, eller som er liksom ikke noe tvil. Men jeg har jo bært den her noen mil i år, og kastet den kanskje 5 ganger totalt i fjor. Ja. Hva tenker du om sånne litt sånn, nesten sånn gimmick-disk, kanskje? Ja, altså jeg tenker jo at det er alltid en, man finner alltid en plass til det, hvis man virkelig vil. Men det er veldig, i hodet mitt så er det veldig lite, du får gjort med den disken der som du ikke får gjort med en Razer Clone du har puttet i baggen. Ja. Men for all del, er det plass i baggen, ta den med, så kanskje du finner ut at finner noen nye kast som du ikke har kastet før. Ja. Det vil han være med? Ja, du kan godt ta den med, så er du liksom sikret. Og så har man jo, jeg vet ikke hvordan det er med deg, men man har jo noen disker som man har litt sånn ekstra kjærlighet for. Ja. Kanskje første disken man fikk, for eksempel? Absolutt. Dette er jo første disken jeg fikk. Fantastisk. Du kan gjette, det er selvfølgelig en destroyer. Ja.
Men den oppfører seg ikke som en destroyer. Den er så understabil at den kan jeg jo kaste, men den stoler jeg ikke på, for den vet jeg aldri hvor går den. Men så er det litt sånn, kanskje litt gøy å ha den i sekken allikevel. Ja. Men jeg bærer jo bare på den, for jeg kan jo aldri kaste den. Ikke sant? Men det som er et fun fact da, det jeg ser her, er at det her er jo en pro-destroyer. Mm. Pro, som i plasten, pro. For den som kanskje ikke har helt den armspeeden til å kaste vanlig Star Destroyer, eller Champion Destroyer, og få det til å fly, prøve ut en Pro Destroyer. De er litt snillere mot oss Noodle Armor, som man kaller det. Så det er bare et sånn der kort innpå-tips. Ja. Men den er ubrukelig, sier du? Ikke ubrukelig, men jeg kan ikke, jeg vet aldri hvor den lander den. Det er umiddelig ubrukelig. Men den har vært i baggen i, så lenge jeg har spilt. Ja, hvor ofte bruker du den? Aldri. Aldri. Da, den, jeg synes du skal legge den igjen. Ja, vi legger den. Legg den på hylla. Legg på hylla. Jeg er for så vidt enig. Ja, det har jeg gjort med første disken min. Det er litt vondt bare. Ja. Da har vi på en måte litt plass da. Det er jo, du har litt... Det var litt slengningsmånen der, men vi er fairway driver vi har, men kan vi se hva Anna du har her? Hva ønsker vi nå? Jeg har jo kastet Nordstrike, og kastet litt Grym. Ja. Men det er jo understabile drivere. Mm. Jeg synes de gjør mye av det samme som vi kan gjøre med for eksempel Instinct og Roadrunner, da, som også er jo litt understabile disker. Jep. Dette er jo en disk jeg har hørt ganske mye bra om. En Vandal, har du kastet den mye? Den fikk jeg en sånn der... Hva er det? Trilogy Challenge som var i år. Det er sånn Speed 9-ish, veldig sånn der... mye glide og litt turn og lett å få, få lengde ut av. Mm. Så jeg tenker jo at om vi ikke... Det tenker jeg er en fin disk å ha med seg. Mm. Det er veldig fort gjort å ha et stort hopp mellom en Fairway Driver Speed 7 og opp til Distance Driver Speed 12. Ja. Så ikke glem de Speed 9-10 diskene. De kan fort gjøre underverker. Mm. Men ja, jeg tenker vi har en veldig god base der. Og så, jeg synes jo at du skal få ha noe Distance Driver i sekken. Mm. Du skal jo bombe litt. Det er lov å late som i hvert fall. Ja. Det er i hvert fall tanken da, når vi setter opp baggen nå. Mm. Du skal bombe litt, og da tenker jeg det, ut fra det jeg ser her, så tenker jeg, du har to sånne. Mm. Du har to striker. Tre faktisk, det er en striker. Du har tre striker. Flyr de alle ulikt? Ja. Ja. Den er lettvekt, så den er ganske understabil. Ja. Den flyr relativt rett, og den er nesten overstabil for meg. Ja, men perfekt. Ja. Da synes jeg du skal putte alle tre i baggen. Ja. Da har du på en måte, da har du en mold i distance driver. Mm. Og du har, du kan gjøre forskjellige ting med dem. Mest sannsynlig, ut fra det sånn jeg skjønner deg, så tenker jeg den gule, den lettvekten, vil være den som bomber mest. Men hvis det kommer og blåser opp litt eller noe sånt, så kan du bruke de andre. Mm. Og du skal få lov av meg og ta med deg denne her. Mm-hmm. For deg, mest sannsynlig, sånn beefcake, som vi kaller det. Veldig. Det er for de virkelig vindige dager når du spiller på store baner. Ja. Så hvis du skal crushe og du må ha kontroll, så skal den få ligge helt ytterst for, av distance driver av deg. Den blir bært litt i år. Den skal, det er bedre at du bærer på den enn den pro-destroyeren. Jeg er enig. Den første disken. Jeg er enig. Jeg er enig. Så har vi den. Det er veldig mange her på Østlandet. Så er vi veldig bortskjemt med at vi har lite vind. Ja. Så det er veldig mange som blir overrasket med en gang vi får litt vind i fleisen. Ja. Da har vi egentlig dekket alt. Da har vi en base. Det jeg lurer litt på. Vi har da dekket, ikke sant, approach-disken. Overstabil. Fairway. Også viktig. Mm-hmm. Overstabil distance, viktig. Så det jeg kunne tenkt meg her,
er egentlig to ting. Det er en veldig overstabil, eller en veldig overstabil midrange og en rollerdisk. Vi har jo en veldig overstabil midrange i Zone OS-en da. Riktig, det er den putter midrange-diskusjonen, men da lar vi det være sånn. Ja. Yes, da jeg... En roller putter? Ikke nødvendigvis. Ikke putter, nei. Men du nevnte jo den her at du ikke visste hvor den gikk inn. Er det noe du kan rolle med, tror du? Jeg har null kontroll på den. Hvis jeg skal ha noe som jeg vet... Er den veldig understabil den her? Ja. Da skal du få være med å bære den. Ok. Den skal få lov å bæres som en rollerdisk. Jeg liker å komme tilbake igjen. Yes. Bra. Når vi snakker om rollere da. Jeg tenker jo det er... Jeg er sikkert ikke alene om det, og jeg kaster jo hovedsakelig backhand. Ja. Og så har vi jo noen som kanskje ikke kaster så mye forehand, eller kaster så mye tomahawk, eller kaster så mye tømme. Altså, burde man ha med disker som kan gjøre det, eller hvordan bygger man opp baggen utifra liksom typekastene her? Det er det som er så fint. Jeg kaster ikke så mye sånne, det jeg vil si, gjort tillit til kast selv. Men grunnen til at jeg sier jeg vil ha en rollerdisk er, jeg har rollerdisk selv. Og den trenger jeg ikke, sånn som jeg sier til folk, jeg trenger ikke å kaste roller med den. Jeg kan kaste en disk inn på Heiser, og så begynner den å rulle. Den knekker over. Så litt sånn juksedisk. Ja. Men det er en fin måte å presse seg selv til å prøve å kaste sånne type kast på, er putte en disk i baggen. Så hver gang liksom, hvis du er i trøbbel, så kommer du inn i baggen og lurer på hva du skal gjøre. Ah, jeg har jo den. Vi tester, ikke sant? Det er tips. Bra. Ja. Tenker vi at det her er greit? Også hvor ofte justerer du inn mot sesongen da? Tenker du at det nå som vinteren er, og den her skal egentlig få lov å sette seg litt gjennom sesongen nå, eller justerer du mye i løpet av en sesong? Jeg justerer en god del, vil jeg si, i løpet av sesong, men det meste... Det er kanskje ikke så mye justering som det er rullering, sant? Som jeg pratet på innledningsvis her, det er baseplass til puttere og midranger. De slites fort, og da hender det seg at i løpet av sesongen så må jeg bare putte inn nye ting. Og så er det justeringer. Drar jeg på steder hvor det blåser mye og sånne ting, så putter jeg gjerne inn. Tar gjerne ut det som er mest understabilt, som jeg vet jeg ikke får brukt, og tar gjerne inn mer overstabilt. Men annet enn det, så prøver jeg å holde baggen min så lik som mulig, hele veien, så at jeg kan ha likest mulig bag og takle hvilket som helst bane med den samme baggen. Når vet jeg om en disk skal byttes ut eller ikke da? Altså, hva er en for slitt disk? Går det på hvordan den flyr, eller hvordan den er å holde, eller hva bør man tenke på? Jeg vil si det er hvordan den flyr utenfor din forventning. Ja. Hvis du forventer at den skal kjøre en heiserflip og flippe opp og bare fly straight, og den bare knekker over og begynner å rulle, enten så bare pusher du den til siden, en slott i baggen, ikke sant? Og så får den en nytt bruksområde, eller så er det rett ut og rett inn med en ny igjen. Ja. Ja, perfekt. Bra. Yes, da har vi jo satt baggen litt. Ja. Et spørsmål jeg må jo spørre deg. Kan ikke du nevne hva som er din favoritt? Putter, midrange, fairway og driver. Hva er det du på en måte må ha i baggen din? Jo, det kan jeg godt gjøre. Jeg kan prøve å ta det fort. Putter, Snoopy, eller Taios som det heter nå, i baseplastikk, midrange, DX Glow Rock, fairway driver, Star T-Bird 3, distance driver, destroyer. Det er det som essensen i baggen min. Ja, du kunne gått en god runde med de fire diskene. Ja, jeg tipper på en helt vanlig dag, så er det de diskene som får kjørt seg uansett, og de andre er bare med. Ja, skjønner. Er det liksom noe sånn, kan man gjøre noe feil da, når man bygger baggen? Altså, jeg vet jo, hvis jeg skulle bygge bag første dagen jeg hadde begynt, så hadde jeg sannsynligvis bare bygd med alle diskene jeg synes er finest, og kanskje endt opp med 12 driver og en putter, men jeg vet ikke om du er noe sånn vanlig feil å tenke på. Jeg kan ta det jeg synes er den vanligste feilen, og kanskje den eneste feilen. Jeg liker ikke å snakke om feil i disc golf, men den eneste feilen jeg vet når man bygger baggen, er at man ser på hva alle andre kaster. Ja. Og så står du igjen, plutselig så kommer du ut på banen, så har du egentlig bare
Du har 20 disker, men ett kast. Alle går venstre. Ja. Ok. Da tenker jeg at da begynner baggen min å bli litt satt. Det blir spennende å se gjennom sesongen om det her på en måte gjør litt utslag på mine resultater. Dere kan jo følge med litt. Vi skal jo filme mange av rundene vi spiller. Så får vi se om det blir noen justeringer da, gjennom sesongen, eller om baggen er lik på slutten av sesongen som han er nå på starten av sesongen. Jeg synes egentlig du bør kjøre med bag-check midtveis og på slutten. Smart. Perfekt. Nei, men da sier vi at det er bra, og så får vi komme ut og kaste litt. Yes, lykke til. Yes.